Du kan vente på dem til noen under bakken. Dette må være bygda de har markert på planen. Jeg må finne politistasjonen.
badedør vendt mot havet. Alabasta! Geht's nur mir so oder werden die Rationen kleiner? Angeblich kriegen die an der Front heiße Würstchen und Kräuter. Jeder Sache nach. Position! Dokumentene nevnte noe om under bakken. Dette må være bygda de har markert på planen. Jeg må finne politistasjonen. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Den luken passer ikke inn. Ett igjen. Ok, to igjen.
De laster tungtvannet over I lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Bare to steder igjen. Det her vil distribuere tungtvannet. Der Karin. Tyskerne oppe bare tok noe der. Thank you.
Det må være Kajen som ble nevnt I planen. Der Kajen. Tyskerne oppvarer tomtvannet der. Det må være Kajen som ble nevnt I planen. Det var alle.
Thank you.
Der Hauptmann ist sehr schlecht gelaunt, kein Zweifel. Der reiche Mann sagt, denkst du, du könntest lernen, zu lieben, Monika? Monika, die Monika. Durchaus möglich, Georg. Französisch habe ich ja auch gelernt. Der ist witzig, Schuppe. Hey! Ah! Haltet ihr die Stellung! War das dein Geräusch? Jemand. Kommt schon, findet sie mich, Kerle! Kommt da! Also, etwas Geduld, ja? Verteidigt diese Mann! Notwehr! Niedlich. Wann ist kalt im Tisch? Vet du vad du behöver laga med, då? Monstret. Det är ett vapen. Mamma. Ja, monstret är ett vapen. Men vad sker hvis ryssarna lagar det för oss? Eller britterna? Det är en makt. Du kan ödelägga oss alla. Hallå? Verdammt! Vi sind hier! La dem slippe unna. Party!